kampen mellom Alta og Storhamar. Siste kampen i denne runden i Alta. Til å gjøre seg klar til å få første angrep i mål og være klar til kamp igjen. Det er godt forsøkspill av Storhamars spiller nummer 10. Sikkert. 2-0 til Storhamar.
mot en Storhammarspelare. Storhammarspelare nummer 14. Gott i försvaren och allt har stora problem att finna öppning och komma sig igen. Vi prövar kanske att la bollen gå lite runt istället för att köra en och en mot försvaren. Ett försök av Alta sin spelare Stian Parken, men skulle gå utanför. Han var nog duktig Tobias Botterup. Nok en gang frempå, og det er 4-0 til Storhammar, og vi har spilt i cirka 5 minutter. Vi tar Alta timeout. Det er heldig åpning av Alta, og ligger under med 4-0 etter 5 minutter. Det er ganske så tøft. Timeouten over. Nå vil vi se om Malta har funnet løsning på angrepsproblemene sine her. Ja, det er i hvert fall scoring uttale. Mathias Pettersen reduserte til 4-1. Får Dora Matsoffer og julkort til spiller nummer 5, Stian Parken og Sarta. Ja, glimmende redning av Altas keeper. Som Stian Parken gjør her, og slå på til båden ligger inn i nettet. Her vinner Storhammar båden. Veldig bra tilbake i løpet av Alexander Meissen Hølder. Til 5-1. Det var et glimrende spill av Alta som
dessverre vi avslutter med å skyte midt på keeperen fra Dian Parkin. Men der åpningen i Alta. Bør se om jeg kommer dit. Prøver noe av det samme som jeg gjorde nå med skuddet med alle. For Storhammer ligger ute på 7-8-9 meter med forsvaret sitt. Og det store hold bak som Alta bør kunne utnytte bedre enn det de gjør nå. Larsen i målet til Storhammer hadde en god åpning av kampen. Stillingen er 6-1 til Storhammer, og vi har spilt i 8,5 minutter. Det blir nok litt for enkelt der du må komme i større fart. Og kraft der skal du klare å komme igjen der, Mathias Pettersen. Tramp. Fikk ikke godkjent måler, men det ser tendensene til veldig bra spill av Storhammer. Litt med å få gode avslutninger nå. Det blir ikke prøvd av kippen, og spiller nummer 14 på Tobias Fotrup på Storhammer. Jeg er oppe og legger på til 7-1. Storhammer spiller tøft og godt i forsvar nå. Alt har store problemer med å komme igjen. Utvisning av Storhammer-spiller nummer 9. 2 minutter på spiller nummer 9. Herman Underberg. Nei, det vil seg ikke for alt da. Keeper redder straffen til dem. Marsen Høller. Et mål på 11 minutter. Hold ikke alt av hvis dere skal holde følge med Storhammer. Jeg synes Storhammer kommer veldig lett til i angrep mot Alta. Det blir mye tøffere å jobbe mye bedre sidelengs enn det som gjøres nå. Storhammer jobber godt, og du ser tydelig at her skal de vinne kampen. Men tillegget har en veldig god keeper som omtrent tar hvert eneste skudd. Så sliter Alta kraftig med å komme seg igjen. Ja!
veldig godt spill av Storhamar og innspillet til Strekk, spiller nummer 8, Jenna og skårer. Skulle touche av muren til Storhamar og Alta får hjørnekast. Nei, det nok ikke dagen for Alta-spillerne her. Det blir avsluttet med et skudd på yttersida. Sikkert i mål, og stillingen er 9-1 til Storhamar. Her ble alt og totalt utspilt. Her satt han endelig. Spiller nummer 6. Med Marius Berg. Sett den inn. Stillingen er 9-2. Marius Berg er 2000 spiller. Dømme Trump der. Heldig for Alta. Gjerne. Litt enkelte spillet til Alta nå, de blir stående og trykker på forsvaret dem, så Storhamar får tak i ball, Børsje går opp til 12-10. Målet blir skåret av Håa Jensen, spiller nummer 10 på Storhamar. Demonstrasjonen av Storhamar. Sterk og god i forsvar, gode angrep og gode avslutninger. Gracias.
Ole Kristian Lillemoen kommer inn for Alta igjen. Nok en scoring for Storhamar, spiller nummer 18. Stian Kristiansen. Setter ballen i mål, og stillinga er 12-8. Godt skudd av Altas Ole Kristian Lillemoen. Stillinga er 12-3 til Storhamar. Han har spilt i 19 minutter nå. Det har vært en maktdemonstrasjon, som jeg sier, av Storhamar. Alta har ikke fått noe til i angrep, og forsvaret har heller ikke fungert godt. Fin ledning av Altas keeper Erlend Toft. Her kommer Alta til på høyre vingen. Skåring av Marius Berg. Ja, dessverre tramp på det veldig gode angrepet til Storhamar. Men det vi ser forskjellen også på... Her var Ole Kristian Lillemoen igjen da. 12-5. Vi ser på bevegelsene til Storhamar i forhold til Alta i angrep. Det skiftes posisjoner hele tiden. Mens Alta er mye mer stasjonære og spiller på tvers alt for mye. Mens Storhamar varierer med å... Skifte bekka og bevege seg. Og har tydeligvis et mønster å gå etter. Spiller nummer 8 på Storhamar, og Storhamar går opp i 13-5 til Storhamar. Målscorer for Storhamar var Anders Sortehaug. Slurves den passningen til Alta, og her blir det en liggang med hodeskade.
Eftersom man kommer sig på benen utan hjälp. Och det går bra. Jobb av Marius Berg. Jeg ser ikke før han igjen og får skutt. Vi tatt og får frikast. Her var Ole Kristian Lillemoen frem på igjen. Det vil se til 13-6. Det er to minutter igjen å spille av første omgang. Se bevegelsene til Storhamar. De går hele tiden. Det er vanskelig for forsvaret å telle opp. Løp i rom. Bekken skifter stadig posisjoner og den plan over det de gjør. Der midtbekken går ut her til venstre. Spiller opp. Venstrebekken som kommer i midtposisjon og Alta er utspilt, men keeper er redder dem under denne gangen. Her var spillere nummer 4, Andreas Bjørsmann igjen. Skåret fra venstre ring, stillinga er 13-7. Jeg synes Alta må utnytte det rommet som er bak den ene som ligger ute. De må komme på blindløp inn bak ryggen på han. Det er et store rom da. Det er blokkert av Alta-forsvaret. Det var første omgang over, og stillingen er 13-7. Ja, da var Jan tar med andre omgang. Avkastet er godt, og Strindheim har bålen i det første angrepet. Alta bryter og mister på passningen opp til venstre kanten der. Det
med det tryk i altså bøsten og spiller nummer 14, Fredrik Konst. Satt inn Alkas 8. mål og stilling med 14-8. Hamar opp på sattbollen, kanonbra I mål, Tobias Fytterup. Stillingen 15-8 til Storhamar. Se om Alta kan svare på det her. Litt uheldig mottak og passningen videre gikk dessverre ut av sidelinja. Storhamar angriper igjen. Skjønner at de forsvarer til Alta, de tidlig på dem. Det gjør at det blir vanskelig for Storhamar. Før jeg for frikast for Storhamar. Redning av Alta Skipper. Skudd nummer 2 går I nettveggen og Alta kan angripe igjen. Stillingen 15-8 til Storhamar. Bra forsøk av Alta spiller nummer 14, Fredrik Konst. Forsvarsarbeid og godt forsvarsarbeid av Storhamar som stopper Ole Kristian Lillemoen sitt skudd. Og Alta må begynne på nytt igjen. Storhamar og vi har spilt I 6 minutter og 16 sekunder. God redning av keeperen til Storhamar og ballen går til nummer 11 på
Vi har nu sett mellan benen på Atlas Skipper och stillingen är nu 17-8. Avslutning av Alta går i nattvägen. Nocke skåring av spillet nummer 11 på Storhammer och ökar ledelsen till 18-8. Spiller nummer 9 hos Alta, Ole Kristian Lillemoen, form i mål. Og stillingen er 18-9. Det er spilt i 8 minutter. Väldigt bra skudd av spelare nummer 14 på Storhammer som är Tobias Hotrup. Stillingen är 19-9 till Storhammer. Här går det fort nu. Bra försvarsspel av Alta. Vi har alltid totalt utspritt. To mann på streken står høyre der, og det blir nummer 6. Setten enkelt i hånd. Redusering av Alta, 20-10. Stian Parken er igjen og skårer sikkert. Her var det åpning som han prøvde å utnytte, og et godt forsøk av Altas nummer 10, Alexander Meisenhøler. Godt jobba. Ole Kristian Lillemoen redukterer til 20-11, mens Lillehammer den svarer på det är blickade. Spelar nummer 11 sett på nivå 21-11 till Storhammar. Mye bedre tendenser over Alta-laget nå enn det var tidligere.
Vi skuddet til Ole Kristian blokka ned, og i stedet for så skårer spiller nummer 10. Håvard Jensen for Storhamar, og stillinga er 22-11. Försök av Lillemoen som blir blockad ned. I stedet för så har Røkke Storhamar och spiller nummer 18. Stian Kristiansen går det och stillingen är nu 23-11 till Storhamar. Spilt nu i snart 30 minutter av andre omgang, og til tider så blir nok alt har spilt ut. Vi med Atta Sensebæk. Den er 17 på Storhamar. Rørser og får bollen og skårer sikkert. 17. Jon Ørbæk. Har ikke stor problemer med å ta skuddet til Marius Bank fra høyre ving. I stedet for å slette nummer 17, Jon Ørbæk på nok en gang i mål, og Alta får ut i spillet nummer 14, Fredrik Kamst, som ble hengende til armen av den. Fortsatt spiller av Storhamar. Ole Kristian Lillemoen har ingen mulighet til å komme igjennom der. Ersle Ølvest er av Alta. Storhamar ligger ute i en 5-1 formasjon på forsvaret, og det gjør at det forstyrrer såpass mye på midtspillet til Alta at de klarer ikke å få satt i gang å spille. Her ser vi et resultat av det. Han blir, må snu spillere og blir feilpassning ut. Og Storhamar overtar ballen igjen. Hvis du har man spiller nå fin handball, 40, raske angrep, står godt i forsvar. Alt er slitt med å holde følge her nå.
Så vi har de vekslinger mellom backa og midtspillere. Fremste brøyt på Storhamar. En passning som havna rett i armen på Storhamar. Sjelden svak avslutning av Storhamars spiller nummer 18 som har gjort en god kamp i dag. Jeg prøver seg på kanten der borte, men blir stoppet av Storhamars venstreving. Der var Alexander Haisen Hølder igjennom. Satsen i Astana og inn, og stillingen er 26-13. Det er 19,5 minutt, og alt har ligget under. 13-26 for et velspillende Storhamar-lag. God fart, teknisk bra handball og gode skuttferdigheter på det Storhamar-laget. Vi ser også helt klart de har en plan over spillelsen. Det skiftes til stadighet mellom venstre back og midtspillere for å forvirre og komme til skuddposisjoner, som i dette tilfellet dessverre gikk i stanga for Storhamar. Fem minutter igjen av kampen, og Alexander Martin Heller igjen nå. Reduserer til 14-26. Alexander Martin Heller reduserer til
se om Alta klarer å gjøre en skikkelig avslutning. Det gjør det. Spiller nummer 8. Mathias Pettersen setter den i langhjørne, og stillinga er 15-26. Mathias Pettersen får avslutning. 15-26. Storhamar legger på igjen. Stillinga er 27-15 til Storhamar. Jeg ser det samme Alta-laget nå i denne kampen som vi gjorde i siste kampen i går. Mye mer plan over angrepsspillet og mye bedre forsvarsspill enn det vi ser her i dag. Det er fint å dra seg gjennom forsvaret til Alta, men sette på den på øversiden av tverrliggen. Her er Unge Berg igjennom, men blir tatt, men får ingenting av dommeren. Enkelt i mål, og Storhamar har skåret 28 mål mot Alta sine 16. Halvt minutt igjen av kampen. Vi ser om Alta klarer å få et skikkelig angrepp de siste halve minutter. Det går litt for smått der. Passivt tegnet opp her, så Alta må avslutte, og det er sett Marsen Høller i mål, og stillinga er 17-28. For oss fra Altahallen, og denne helgen her har vist at det finnes mye fin handball blant 16-åringer i Norge. Alta har et stykke å gå for å komme opp på nivået som de andre tre lagene har vært på, bortsett fra én kamp i går, men det er bare å stå på videre. Vestmann Strømmen her går til Tobias Fotrup, og Alta spiller nummer 9. Unge Lillemoen får Altas beste. Takk for oss fra Altahallen, og fortsatt god helg til dere som har hørt på oss.